Da vil jeg gjerne få lov til å ønske velkommen til Josefines kafé. Gottfred Borghammer er vår gjest, kveldens gjest. Annenhver mandag har vi, altså, som dere, de fleste av dere vil vite, så har vi gjester. Og i kveld er vi så heldige å ha Gottfred Borghammer, som er veldig aktuell igjen. Stadig om igjen aktuell, og nå sist med en ny utgivelse i denne serien din, ikke sant? Foranledningen er i grunn denne nye boken som er kommet ut. Det er ikke for å reklamere for boken, men det er, liksom et foranledning til å kunne... Og da må jeg enten holde meg til å snakke om gamle Stavanger generelt, eller må jeg holde meg til noe som står i den boken. Og det, den bygger på den første boken, det var barndommen. Der kommer litt yngre, tenårene. Så kommer det en neste år som er mer den eldre delen av ungdommen. Jeg begynte jo nok så tidlig å skrive. Jeg hadde så vidt lært å føre pennen. Jeg holdt på å si griffelen, men det var noe litt drøyt sagt. Men jeg hadde griffelen på skolen den første tiden. Men det ble noe snart slutt med. Men så begynte jeg å skrive bare sånne små setninger gjerne. Hva jeg hadde vært med på den dagen, når jeg var 9-10 år. Og det har jeg holdt på med langt opp gjennom ungdomsårene. Og dermed så fikk jeg en masse stoff som jeg kan gå tilbake til. Og det er det forunderlig nå, så får jeg leve hele ungdomstiden og barndomstiden om igjen, faktisk talt. For de sier gamle folk er gode til å huske, men de er jammen gode til å glemme også. Det er mye som vil forsvinne i hjernen, men når de blir mindre, når de ser det skriftlig, det stemmer, det er akkurat sånn var det. For det må jo være sant, det som står der. Nå, denne boken har jeg tenkt særlig, dette var mer barneting som jeg skrev om i den. Men her går litt mer lenger, har mer annen hensikt om i denne boken. Fordi at ungdommen falt i grunn i en meget vanskelig tid. Jeg var blant de uheldige som levde i disse mellomkrigsårene. Og det som jeg skriver i forordet her er meningen at det skal, vi skal altså vie, bruke tiden til å snakke litt om hvordan det var for datidens unge når de sluttet skolen. For der var ingen, ikke noe hjelpeapparat i offentlig regi, ingen arbeidsformidling eller rettledningskontorer med tanke på yrkesvalg. Fattigvesen, eller forsorgen som vi kalte, var den siste utveien. Men det nåløyet var ikke lett å komme gjennom for noen hvis det var en slik hjelp de hadde ønsket. På den andre siden var forholdene lite, det var lite ungdomskriminalitet. Det er nok så vesentlig, og ikke noe bruk av det som i senere året ble betegnet som harde narkotiske stoffer. I en by med et ganske solid befolkningsflertall mot salg og skjenking av alkoholholdige drikkevarer, var heller ikke ungdomsfyll noe utpreget problem. Hærverk og annet utidig djevelskap forekom svært sjelden. Mange brukte fritiden sin innen frivillige organisasjoner, foreninger, med motiver av ulik slag, og fikk derved en viss kompensasjon for mangel på lønnet virksomhet, som selvsagt må være grunnlaget for en fullverdig menneskelig tilværelse. Altså, jeg bodde på den tiden inne i det som kalles for bøkker, som det står utenfor det huset der. Det er sånn et landlig hus. Det var nummer 9. Og det huset var bygget i 1862. Og vi kom inn først. Jeg ble jo født på Rosenborg, oppe i Risbakken. Men så flyttet vi snart derfra og kom omsider opp til Våland. Der var det bare som en nybyggerstrøy der oppe i Furasgaden, oppover mot Vålandstårnet. Det var i nummer 9 der. Men så var det flytting, jeg husker ikke, men jeg vet om det.
Jeg var jo så liten, lå i barnevogn. Men det var så sorpet i gaten der at hjulene gikk ned i sorpet. Det var jo ikke noe gadedekke eller noen ting sånn. Så det var en rente jord da, den gangen. Men så kom vi tilbake igjen til Storhøy, det var til Langgaden. Og nummer var 40 der. Det er et rart hus, hvis de har gått forbi der. Det er et smalt hus. For det var ikke så vanskelig før å få bygge der de ville. De satte jo husene mer sånn omvann i dom. Skjønt der var jo linjer i Langgader, men for det var moderne. Men de kunne få bygge, altså vedkommende hadde en lite bed der mellom to hus. Og så sier han, så skulle de få noen i familien som skulle ha brug for hus. Og så vi bygget huset der. Så satte han det huset på den lille tomten der, lige kloss oppe i naboeiendommen og kloss i det andre huset tette. Og det kan dere se, for det er et løyehus det. Jeg har kalt det for en plommekasse på høykant. Men der fikk jeg mine barndomsvenner i Langgaden. For når vi siden flyttet inn i Bøkkersmø, det er inne i Pedersgaden, midtveis der, ned av skolegaden, der går fortsetter nedover. Og det er det kalles for Bøkkersmuget, men det er, kunne vært Bøkkerbakken, for det er en steil kneik, bakkekneik som går opp der, som de kan kjøre eller nesten gå i. Hvis det har vært der, det er ganske idyllisk på en måte. Ovenfor det huset der, så var der, det var hjørnehuset til Pedersgaden, og der bodde der i kjelleren der to gamle koner, og de drev i den kjelleren en liten storbutikk. De bodde selv inne i det ene rommet, og så hadde de en liten bitte butikk ute der, og så kokte de maten ute i gruer. Dette er jo i Stavanger, og det eksisterer jo en dag i dag, altså, men det bor ikke folk lenger i kjelleren, men de bodde i kjellere folk, altså, for det var slik. Men de kalte henne, ene var hette Lava, eller Madame Corky, som gjerne de kalte det. Jeg traff han en gang, jeg hadde et intervju med han forresten, han som heter Leif Omdal. Han ble siden fotballdommer, og han fortalte meg om Madame Corky, og jeg tror jeg skal få lov å fortelle det, for det sier litt om ungdommen i den tiden. Jeg kunne forresten ikke ha nevnt det her i forbindelse med Bøkkersmølet, den veldig bratte bakken, så ikke folk kunne gå, det var noen sånne brakker. Kirkebakken for eksempel var jo nesten det verste. At de kunne legge i gata fra Kongstensgaden og stupratt nedover der. Men det er jo stengt nå siden, for det var ikke råd, men de kjørte, og de rente på Kjeldgård til og med, men da var de dristige. Hvis dere ser, tenker dere ikke opp til Kongstensgaden der, så er den veldig bratt, nesten stupratt. Der kom noe sånn, hva det heter for noe, sånn tiltoksrom der, så de fikk bygge utover, så det virker ikke så veldig bratt senere nedover der. Og man hadde jo også Langgaden var bratt. Og det er jeg tenker på disse gatene som vi rende i før i tida, for å ikke snakke om den lange Kong Klortsgaden, og de rende fra toppen fra Smålandstårnet, og like ned til Breiavatnet. Og at det gikk an før i tiden, det er ganske utrolig. For det var ikke noen kjøretøyer, altså, det var hestekjøretøyer. Og jeg kan nevne der nede i Strandgaden, nei, ikke Strandgaden. Jo, jeg tenkte på Strandgaden fra Kringsbergbakken der. Der gikk de jo rett bort i veggen. Hvis at noen skulle finne på å sykle der og gå, så var de nesten, var det rett i veggen hvis at bremsen gikk. Altså, så det var sjelden de syklet en gang, men når de rende så kunne de jo gå ganske hardt for sånn at de gikk inn i husveggene. Og i Langgaden der var det jo slik at de skulle passere Pedersgaden, og den var jo trafikert før også, den. Om det ikke var så mye biler, så var det jo hestekjøretøy. Og til slutt så ble det jo så farlig at politiet måtte strø oppover der. Og det likte ikke ungene når de måtte ta bort i Dalgaden i stedet for.
og ikke renne helt ned til Fiskarpieren. Jeg nevner de bare disse stedene som var mye brukt å renne. Det var sikkert andre år. Ja, den der Hølleberggaden, den var litt farlig. For de satte seg på der oppe ved kulturhuset, så renne de. Og så er det en veldig bratt bakke på slutten der. Og der var det en gang en jente som kjørte under en hest. Men hun kom ikke fra det med livet, men altså, hesten gikk akkurat forbi den, og hun kom rennen ned den bratte bakken. Så det foregikk jo inne i byen, det er det jeg vil ha frem for. Det er jo ikke så sjelden at de renner på kjelken nå, og kanskje mindre enn før, tror jeg. Jeg vet ikke, det er ikke så mye snøbakker igjen, er det det? Jeg synes det er så lite snø hos oss at vi nesten ikke får... Men jeg må komme tilbake til Madame Kokke, altså. Altså, i denne kjelleren bodde disse to der, og denne butikken var jo ikke noe til skrøyde. Vi kunne jo ikke tjene mye på det. Det var bare sånn snigler og toffer og sånn de hadde i noen små esker, fortalte han. Jeg var ikke inne selv, for hvis jeg måtte vært der inne, så måtte jeg jo stått med bøyd nakke, for det, eller bøyd rygg, for det var så lavt under taket. Så sier han Ellef Omdal, han fortalte, jeg hadde tatt det fra det lydbåndopptaket. Når vi, de var arbeidsledige alle sammen, alle ungdommene, men de spente fotballen der på Johanskirken. Og når de var ferdige med treninger der nede, så gikk de opp til Madame Kokke. Hvorfor vet du hva Madame Kokke, det har ikke jeg fått greie på, han visste ikke heller det, Omdal. Men de kalte henne for Delis, altså Lava, det var hennes rette navn. Og der inne i det rommet, det var lite, han sa det var en 3 meter i bredden og litt lengre i lengden. Og så var det en benk på den ene siden, og der var plass til 3 gutter. Eller 4, sa han, hvis de var tynne. Men de andre sto rett opp og ned, så de var mange der inne. Han sa han til 10-15 stykker kunne de stå og snakke om fotball. Det var det de var interessert i. Men de hadde ikke noe å kjøpe snob for. For selv om det var billig. Og disse gamle damene, de hadde jo ikke noe inntekt når de ikke fikk selge det. Og det var gjerne noen unger som kom inn med en 2 øring eller noe som skulle kjøpe. Så det var en kummerlig tilværelse. Men jeg fremhevde disse fordi at de drev som en slags sted å være. For i den tiden så det ikke var noe sted å være. Nå forlanger de offentligheten skal skaffe de sted å være. Men de hadde ikke noe, men de, på den måten så var de med på å dreve et slags sosialt arbeid. Disse to uten takk og uten inntekter. Hvordan de levde, vet de, for det var jo ikke noe aldersrykt heller i den tiden. I denne boken forteller jeg litt av hvert. Jeg forteller om vi tok sykkeltur til Sirdalen. Det var en forferdelig lang tur. Når vi var ferdig med skolen, så var det liksom, da skulle vi ta en stor tur. Og vi kjøpte et kart, et detaljkart over områdene der. For vi hadde ikke vært så langt, så vi hadde vært på Sandnes, men skulle lenger enn det, så var det jo ikke så vanlig i alle fall. Vi følte oss nærmest som David Livingstone, som skulle være oppdagelsesreisen når vi dro der. Jeg skal ikke snakke om turen for det, men jeg skrev om den turen. Jeg fikk det til og med inn som kjeller i 1. mai, denne beretningen om den turen. Jeg synes det var så viktig å skrive om, og det var kanskje de små morsom sånn. Men det var jo ikke noe sånn. Det eneste jeg kunne bryte litt av med å lese litt poesi, for når vi var der oppe, så var det våknet en morgen tidlig i teltet, vi hadde svært firemannstelt, av fuglene, av fuglekvistere ble jeg våken, klokken 4:30 om morgenen, og så satte jeg meg til å skrive en sang til fuglen, og den skal jeg lese, så får forandre litt på innholdene. Om jeg ble bedt en sang og kvede til deg, jeg gjorde det med glede. Jeg sang den om og om igjen for deg alene, lille venn. Så pen og usynsren, og vel fornøyet med det små. Hvorfor på jord man klager så, du kan jeg helt forstå.
Du ser ei mørk på tingene, men letter bare vingene, og flyr så jublende av sted, har ingen rikdom å ta med. Hør fugl som høyt i luftens vinger, hvis jeg fikk låne dine vinger, da skulle jeg så lett og glad en tur i verdensrommet ta, til lykkelandet dra. Og hadde jeg kun røsten din, da ble min sang nok veldig fin, du kjære fuglen min. Nei, syng kun sangen din for meg, jeg må nok ei misunne deg. Enhver sin gave jo har fått, du din, jeg min, se alt er godt. Det var ikke noe sånn forferdelig høy poesi for så vidt, men jeg synes det var ikke så dumt likevel. Jeg ser det efterpå, til å være i den alderen i hvert fall. Og kameraten min, han skulle sette melodi til det, men den har ikke vært fremført som sang, altså. Og kom vel ikke til å bli det heller. En annen tur som jeg vil nevne, det er den turen til Oslo. Det var den største skoleturen som noensinne har vært holdt i Norge, ble det sagt, og det tviler jeg ikke på. Altså, Sankt Vitus skole og Handelsgymnasiet. Når vi var ferdige med skolen, så fikk vi være med på den turen. Og den varte en hel uke. Og den kostet 50 kroner med opphold og reis hele veien. Det er helt utrolig. Selv i den tiden var det. Men det var mange som ikke kunne være med. De hadde ikke råd til det. Så rektor Olden sendte rundskriv til alle som skulle være med. Hvis de hadde litt over, så kunne de være med og lage et fond til de som ikke hadde. Og, altså, vi reiste om en natt med Stavangerfjord til Oslo. Så overnatte vi der før vi gikk i land. Og så overnatte vi siden på skolene. Vi var 4 dager der og var med på. Og så alt mulig. Alle ting som var severdige der inne. Og så reiste vi fra Oslo til Bergen med Bergensbanen og var der en dag og reiste med båten hjem. Det var en veldig lang tur. Det var 8 dager, eller ja, 8-7 dager er det vel. Men det var jo en billig tur i alle tilfeller og interessant tur. Det som var merkverdig der, det var som vakte oppsikt. Og det var, jeg skal lese hva Tidens Tegn skriver om den historien. De har overskrifter som er følgende. Over 300 mennesker matforgiftet i Oslo søndag. Sankt Vitus skole var besøk utsatt for et beklagelig uhell. Bærer pølsene skylden. David Knudsen har spist av pølsene og uttaler seg om dem. Altså det var... Vi ble forgiftet hele flokken, altså. Så det var en forferdelig natt. Det var uro hele natt. Noen var sengeliggende et par dager av det. Noen av jentene var særlig ille med faren med det. Men lærere og alt, de sprang på klosettet hele natten frem og tilbake. Jeg skrev et brev hjem. Jeg var 7 ganger på den ene natten. Så det var en alvorlig ting. Men de kunne ikke, restauratøren benekte at det var pølsen. Det kunne være kål, pølser og kål. Og så var det semulje grød efterpå. Men de kunne ikke skjønne hvorfor det var. Og de inviterer hele redaksjonen i Tidens Tegn å komme og prøve å spise pølsene og se om de blir syke av det. Men de betakket seg å gjøre det. Men når alle disse 100 var syke, så må det jo være noe galt. Det kan ikke være... samtidig, så det var en av de opplevelsene jeg hadde da i den tiden. I disse. Så er det jo det at det kom, for eksempel radioen kom i den tiden som jeg levde. Og det var jo en meget stor oppfinnelse, som vi hadde jo hørt at det var noe, at de sendte morse fra Stavanger til Amerika, det måtte vi bare akseptere, det lot seg gjøre, og omvendt. Men de som er eldre, så gamle, jeg tror ikke det er noe som er så gamle stort her, men det var jo fryktelig å høre på for de som da siden fikk radioapparater, for det forstyrrer jo noe enormt. Så skulle de tegne lage et kringkastingsselskap i Stavanger, det skulle hete Rogaland kringkastingsselskap. Og de håpte at de skulle få lov av telegrafstyret å få drive den stasjonen.
Og det var mange i byen som tegnte seg, sånn velstående folk tegnte seg, de tegnte 30.000, og de la ut til offentlig tegning. Og jeg var en av de første som skyndte meg, for jeg skjønte at dette var et medium som var interessant. Men det, selv med min aksje så ble det ikke nok til å skape det kringkastingsselskapet. De hadde en prøvesending denne uke fra Platå skole, og jeg fikk lagt selv en sånn krystallapparat på brannvakt. Det var sønnen til brannmesteren der oppe, Knudsen, som lagde det for å tjene noen kroner på det. Men, og det, jeg glemmer ikke det. Den første gangen jeg fikk høre i det krystallapparatet, de sendte fra sånn et lokalprogram, det var et Sandnes-program de sendte. Det var en veldig opplevelse. Jeg hørte satt Palas i timevis så lenge de sendte det. Men så ble det slutt med det, og det, men siden kom det offentlige til. Jeg trodde jeg skulle komme litt inn på alkoholspørsmålet. Jeg vet ikke om det er aktuelt at jeg kan gjøre det. Det ble jo harselert veldig mye på det. Og en av de som var flinkest å agitere imot, eller harselere mot dette, denne slik som vi hadde det her i Stavanger, det var Gunnar Salvesen, han som ga ut Målbo-posten. Og jeg skal lese litt av det som han skrev. Han sier, forlystelsessyk er vår syndige stad. Dette er bare ironi, altså. Det vil jeg jo merke. Jeg må ta brillen av meg nå. Det er komisk. Forlystelsessyk er vår syndige stad. Ja, det sto her forleden på prent i et blad. Tenk, det sløses per måned, en krone per hode. Har de hørt noe så fælt? Kan de tro det? Vi kan ikke vi, men så sto det. Tenk, det blir noe så rettsomt per dag som 3 øre. Ja, vi vet ikke vi hva vi synes de skal gjøre for å redde vår by fra syndens uføre. Guds lov lukker herr Fosse den 14. Vi er glad at teatret har stengt igjen portene. Syndig musikk er jo bannlyst fra parkerne. Sesongen er slutt for fotballsparkerne. Bystyret sørger for forbud på vino, men tenk om vi sluttet å gå på kino og ikke betalte skatten vår lenger, for den fornøyelsen koster oss penger. 1 krone per måned er sløsing en masse. Slukk sigaretten og knus dine glass. Selg pianofortene og brenn opp kortene. Og snart skal de se vi i verden får ry som forsagelsens peneste, dydigste by. Og dere skal få en til i samme sjanger. For det kommer en konklusjon etterpå det. Klagesang. Stille, dype, sterke smerte. Sukk og svage kaffehjerte. Sukk og sukk, men brist deg helt. Og redsel, dette her var fælt. Akk, vi trodde alt var vunnet. Alkoholen, bastet bunnet. Drammen bannlyst helt fra landet. Nasjonaldrikk, kaffevannet. Samvittigheten, kristendommen, trusselen om syndeflommen, statistikker, blå og røde, himmelløfter, aks og søde. Allting hjalp så såre lite, alt er tapt og tungt, min kvide. Spill, o harpe, rør gitaren, rinn, o tåre, slukk sigaren. Bred er syndens mørke vei. Sutt og hjerte, brist og ei. Klett i sorg, i sekk og aske, lover vi deg hevn, o flaske. Så skjer det tragiske at Gunnar Salvesen selv, som var glad i flasken, altså ikke det som han har skrevet der, han kom full hjem, og skulle hjem, han bodde i Spillerhaugaren, gikk opp på trappen der, så falt han utfor og drept med en gang. Det var en tragedie, men det er efter han liksom har, jeg sier, hvis han hadde lovt
flasken hem, så hadde han ikke falt ut for. Det var det som gjorde han falt. Det er ikke så, det er jo stygt å fortelle om det, men det er ikke noen ting som ikke de visste om. Det var skolekameraten hans på Kongsgård som bekostet gravferden. Vel, altså, vi får vurdere det selv som vi vil, med hensyn til det, med forbud eller ikke. Men for oss i alle fall er det klart at all den drikking som nå foregår i Stavanger, det er oss helt fremmed, altså vi som eldre, som ikke har opplevd noe sånn før. Så jeg vil gjerne slutte med det. Jeg tror jeg har holdt på lenge nok nå. Det er nok av å fortelle i denne boken, og så har jeg i grunn ikke tatt så mye med det, men jeg har tatt med litt grann i alle fall, så jeg skjønner hva jeg behandler i boken, foruten alle disse andre personlige tingene. Jeg får bare takke for oppmerksomheten.